Oversikt over nullpunkter for første, andre og tredje gradsligninger. Dette er første, andre og tredje gradsligninger, og de kan eller kan ikke ha nullpunkt. Nullpunkt til denne gitt ved at f av x lik 0, det er altså når funksjonsverdien til denne funksjonen lik 0, og da skal vi finne tilhørende x. Da kan den finnes på denne måten. Hvis vi da skal finne nullpunktene til andre gradsligning, g av x lik 0, så betyr det at funksjonsverdien skal være 0, og da er de tilhørende x-verdiene gitt ved ABC-formen. Når vi har en tredje gradsligning, og skal finne nullpunktene til den, altså når funksjonsverdien er lik 0, så er ikke det alltid så enkelt. Det har en ganske komplisert formel. En enda mer komplisert formel enn ABC, så den er ikke pensum i dette kurset. Vi kan også prøve å feile metoden, og vi kan prøve også polynomdivisjon. Men denne kan maks ha 3 nullpunkt, denne kan maks ha 2 nullpunkt, og denne kan maks ha 1 nullpunkt. La oss se bare på et lite eksempel på denne, for eksempel på funksjonen f av x er lik 2x minus 4, å finne at nullpunktet til denne, det betyr når funksjonsverdien er lik 0, og det betyr at 2x minus 4 er lik 0. Så setter vi den over dit, og får 2x er lik 4. Det gjelder på 2 på begge sider, og får x lik 2. Så den formelen der, den er ganske rett frem. Da løser vi førstegradsligningen med rett frem algebra. Her, i andre gradsammenheng bruker vi ABC-formel, og denne bruker vi en av disse tre metodene her, altså den kompliserte formelen, eller prøve-feil-metoden, eller polynomdivisjonen.